Din mor er blitt skutt. Skutt? Katrine Bjerke, 14 år, forsvant for 3 måneder siden. Kan dere hjelpe meg å finne Katrine? At hun skal ta livet av oss, det tror jeg. Se på den t-skjorten her. Ser ut som blod. Det er t-skjorten der. Det er Kenneth. Jeg har ingenting med dette med Katrine å gjøre. Men du lå med henne, ikke sant? Jeg tror du vet noe. Du vet! Jeg ville bare ha! Fortell meg hva det er! Vi vet at du har et våpen, en Glock. Hvor er den? Hvem er det som er lederen, dere? Tror du han lever? Nei. Altså, jeg er mistenkt! Har jeg gjemt Katrine i kylerummet?